Er du stressa på grunn av boka? Er du det? Ja. Men ærlig, er du det? Ja, jeg er det. Ok, da innrømmer jeg. Jeg er skikkelig stressa. Er noe du kan gjøre for meg? Jeg vil bare få det først. Ikke! Og så skal jeg vise deg en teknikk som jeg lærte av mindfulness-kallen min. Okay. Første er at du må tro på det. Du må tro på at du kan... Jeg kan ikke tro på det før du sier hva det er. Just, du må først tro på at du kan bli rolig. Okay. Jeg skal vise deg først, så kan du gjøre det etterpå. Trykk skuldret så langt du kan opp, liksom du spenner. Og så skal du måtte bli oppgitt og bare få alt ut av kroppen, så... Ok? Ok. Slapp av først, og så... Ja, jeg kan gjøre det selv, skjønte på en gang. Ja, gjør det. Å, det er irriterende, og så... Uff! Jeg klarer ikke å skjønne. Nei, du er enda mer oppgitt. Du bare hater livet når det er der. Sånn er det bedre. Det funker ikke. Jo, det funker. I det hele tatt. Viktigst er når man har fokus på det. At man skal få det ut av kroppen. Så hjelper det. Men dette var deilig. Kan du massere meg litt? Nei. Ja, takk for ingenting, Martin. Fine, fine, I'm sure I'm fine. Cause you gotta keep your head up, oh. Cause you gotta keep your head up, hey. You gotta keep your head up, oh. You gotta let your head up. It's kicking in your locks, it's kind of hard to watch this life go by. I'm higher than a skeptic, skeptics mess with the confidence in my eyes. I'm seeing